Hei, så I dag skal vi snakke om Onyx Books Palma 2. Denne kjøpte jeg for cirka 3 uker siden. Og det første man kanskje tenker at det ser ut som en telefon. Men det ikke en telefon. Men det samme størrelse som en telefon. Jeg hadde lyst til å kjøpe Onyx Books Palma fordi jeg brukte masse tid på telefonen. Spesielt når jeg skulle sove. Så da lyset fra skjermen når jeg skulle sove var veldig, veldig, veldig lyst. Og da hadde jeg problemer med å sove. Det håpet jeg at Onyx Books Palma skulle hjelpe med. Da tror jeg at det hadde vært lettere å sove. Så når jeg skal sove, så tar jeg ikke telefonen min med meg. Jeg legger telefonen her, og så går jeg til soverommet og sover. Så telefonen kommer ikke med meg. Men det gjør Onyx Books Palma. Så da lurer du kanskje litt på hva bruker jeg denne til? Hva bruker jeg den til? Hva har jeg lastet ned på den? Vel, på telefonen min så har jeg masse apper. Og flere av disse nyttige, slik som Anki, for eksempel, for å lære japansk. Jeg hører også på podcasts og hører på, og ser på litt videoer. Men jeg ser også på veldig mye som ikke nyttig, og da går tiden veldig høyt opp. Kan du se der? Klarer vi å... Nei. Masse tid. Det der tiden jeg har brukt og sett på telefonen. Ikke bra. Men når jeg kjøpte denne Onyx Books Palma, så ser du tiden veldig høy. Men så den masse lavere. Veldig langt ned. Så den gikk fra 1 time og 59 minutter. Altså 2 timer gjennomsnitt om dagen til 42 minutter. Så jeg bruker denne mye mindre. Og da bruker jeg den masse mer. Så på Onyx Books Palma har jeg litt forskjellig å lese. For eksempel når jeg skal sove, så kan jeg lese japansk. Se her, japansk. Så i sengen, når jeg skal sove, så leser jeg japansk helt til jeg sovner.
Og Onyx Books Palma e-ink. Så lyset mye bedre for øynene. Og jeg har også Anki-kort på telefonen og andre lignende apps. Men en ting som Onyx Books Palma dårlig til, videoer, å se på videoer, akkurat som denne videoen. Her min video. Der meg. Stardew Valley. Oi, kan du se at videoen beveger seg? Så video på Onyx Books Palma ok. Noe som litt bra, fordi da ser jeg ikke like mye på video. Og da, når man ser mye mindre på video, så leser man mer. Og leser bøker. En bok, flere bøker, og det veldig bra. Så det mye av grunnen til at jeg har kjøpt denne. En ting som også hjelper masse at batteritiden. Batteritiden, det vanskelig. Den varer veldig mye lenger. Det tar lang tid før man trenger å, skal vi se, gi meg 2 sekunder. Dette en lader. Så, den bruker samme lader, men det går lang tid før den trenger å lades. Og det også veldig greit. Så, dette litt om kjøpet mitt og kjøpe Onyx Books Palma 2. Og om jeg kan anbefale den til deg, det spørs om du, hvis du sliter med å sove, ja, da den bra. Hvis du bruker masse tid på telefonen, hvis du bruker også, som meg, masse tid på telefonen, da denne bra. Men den koster jo også litt mye penger for noe som tar samme plass som en telefon. Men i det hele så jeg veldig fornøyd med kjøpet. Den veldig, veldig behagelig å lese på. Det å lese på denne kjempebra. Så jeg veldig fornøyd med kjøpet. Og det var hele anmeldelsen av Onyx Books Palma 2. Jeg håper det var morsomt å se på, og så ses vi i neste video. Ha det bra.